Jeg er så syk. Jeg bare kødder, jeg er ikke syk. Jeg er derimot syk i hodet. Hasse er her for å fortelle dere fans av Parodiduellen at det blir ikke noen ny episode av Parodiduellen denne uken på grunn av The Chinese virus. Derfor kjører vi i stedet for en ny runde med outtakes og klipp dere ikke har sett før fra våre mange, mange episoder. Så ta en titt på det da, din idiot. I just want to say to all my fans, I appreciate you. At the end of the day, it's you that gets me through life. I thank God every day. I like to sing, I like to dance. There's water here. There's water on the floor. There's water here. I'm out. Yeah! Det er Bibelen! Det er Bibelen. Det er Bibelen, fader her! Ja! Jeg vet nesten bare hvordan han synger. Så det der var... Hvordan synger han? When you wish upon a star, right? Wow. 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 Owen fucking Wilson. Wow. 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 Det er Pingu, for faen, den er god! Ja, let's do it! I got a new song for you! Listen up! Hey! Steve Wonder. Ja, er det innenfor? Jeg vet ikke. Nei. Jeg vet ikke. Jeg ble usikker. Jeg ble også usikker. Oi! Ok, på kanten. Vi er jo et veldig sportsinteressert, fotballinteressert folk, og... Da hender det seg at folk lurer litt på Per Mathias Høgmo. Landslagssjefen som trente landslaget i mange år, og bruker en del rare formuleringer for å presisere dybdestrukturen i hviterussisk fotballutvikling. But you know, I think that the lads are doing really great. I think we probably will look over to the next game. But of course, you know, I've had the best coach myself. We're trying to win the next games, and but it's still scoring goals. It's important for Mr. Rashford and... Jo, det er Solskjær. Ja! You know the... Nei, ok. Ikke så bra. Det er ikke bra parodi. Jeg hadde forleden en quiz. Der jeg skulle parodiere Johan Golden. Og den er sånn som det her. Du sier at du er vegetarianer. Unnskyld meg, men sist jeg sjekket, så var det greit å spise kjøtt på lørdager. Og da kom du med en kommentar, ja. Som var at jeg må ha den mørkere. Men det jeg mente var at han har mer... Der nede. Du mener at du... kaviar, eller altså... Det ble med en gang, ok. Du må liksom åpne... Du sier at du er vegetarianer. Vegetarianer? Ja, vegetarianer. Det er fantastisk å være her, og du ser at Hasse har kjempemye erfaring fra Karl Johan der, og var mye impulsivt. Det er fantastisk å sitte her, og så er kaffe, og det er vann, og det er planter, så det... Det er fantastisk, og selvfølgelig går det ikke på skinna i Bergen, men det skulle bare mangle. Jeg har fått her bak i Hornøyland der, så det kommer til å bli strålende borte i Bergen når vi får bort korona, og Bergen blir samlet på stadion, så det kommer til å bli strålende. Kåre Ingebrigtsen. Ble fordannet. Det er faen meg Kåre Ingebrigtsen. Faen, den sitter også, altså. Hvorfor klippet vi ut det? Det var jo dritbra. Så har du Tom Kristiansen, som har vært nede i Afrika og Etiopia og Ghana og Angola, og de paramilitære styrkene fra Elfenbenskysten. De har ikke mat beboerne nå etter Ugudugu av han som erobret utlandsbyen Dveni Makali. Og da kan du bare litt afrikanske... Ja! Ok. Woo! Først skal vi få besøk av en artist som har skrevet over 2 sanger i året siden hun debuterte. Her er hun, Stella McCartney. Jeg trodde du var Fredrik Solvang, og så var det Fredrik Skavlan. Ja, vet du hva? Hadde vært Solvang? Ja. Du har den der hakkinga. Ja, det har jeg. Ja. I dag får vi besøk av en kvinnelig musiker. Jeg ble et limo, det. Du, la oss se. La oss se. Du er jo egentlig en veldig bra sjåfør. Du er jo racerbilsjåfør. Beretta litt om det. Ja, ja! Beretta.
Med en gang. Du er jo en sanger fra Sverige. Du har gitt ut hits på, som er på svenska språket. Hva tenker du om det? Ja, da er vi tilbake, og da tenkte vi kanskje bare ta og sette i gang. Kanskje høre litt med deg. Hvordan har gått med deg i det siste? Det er en fyr som liker, og han ler veldig ofte av seg selv. Veldig positiv fyr. Og jeg legger så mye energi i det, og det er så vondt å ikke da få høre navnet med en gang. Det ender han på TV2-sporten? Nei. Nei. Ja, Jan Thomas, da får vi bare se om du ja, har tatt... Ja. Om det er greit å si på den måten. Ja, men det var ok, men det var bra, ja. Oi, det var bra! Da var det bra, når jeg visste hvem det var. ei. Jeg skjønner at vi klippet ut den. Altså, jeg syns jo at når du går på scenen der, så er det noe virkelig, virkelig bra. Sånn at stemmen er praktfull, liksom. Og du går på 5 sekunder der, så skjønner jeg at det her er noe ekstraordinært. Og jeg får lyst til å ta skjerfet rundt og bare binde det og nyte scenen, liksom. Er det Bjarte Hjelmdal? Ja. Den er faen ikke dum, ass! Og det var altså Parodiduellens outtakes. It's a crazy outtake, bro. Men vi kommer snart tilbake med en splitter ny episode. Vi lover, inntil den tid. Vi parodieres.